Yeah, warm and first 3 seconds are shock. Oh. You want a hug? Come on. Hi. Ja, det vi har gjort nå da er kanoredning. Dette er med Fjord og Brer, klassen vår. Fjords & Glacier, internasjonalt studium. Og vi skal på kanotur neste veke. Så nå har de øvd i tilfelle noen skal være uheldige og velte. Pleier ikke å skje, men. Nå er vi forberedt, så de vet hvordan de skal berge hverandre, tømme båten for vatten og komme seg opp igjen. Det er det vi har gjort her nede i dag i Brevik. Ja.